Under Melodi Grand Prix-delfinalen I Florø lørdag kveld står Ann-Sofie Pettersen på scenen med sangen I'm With You. Låten skrevet av Alexander Rybak og spesialtilpasset Ann-Sofies stemme og Melodi Grand Prix. De to artistene fant først tonen under en juleturné for noen år siden, og har siden den gangen vært gode venner. Å starte som komponist I Grand Prix som å begynne å trene. Det mye morsommere å gjøre det fordi man har lyst, ikke fordi man nødt. Så, men jeg hadde ikke lyst til å melde meg som komponist I den konkurransen før jeg fant et unikt talent. Og deg fant jeg vel egentlig lenge siden. 2,5 år siden, men... Men jeg ventet jo til jeg hadde, jeg tenkte jo ikke Grand Prix med en gang jeg så henne, men jeg har skrevet flere sanger til Ann-Sofie. Og den her har jeg litt sånn skreddersydd litt da, til Grand Prix. Fairytale-sangeren som totalt har rundet svimlende 60 millioner visninger på YouTube, mener Ann-Sofie kan nå så langt hun selv vil I konkurransen, og mangler ikke selvtillit på hverken hennes eller egne vegne. Jeg vet liksom hva folk liker å høre på en lørdagskveld da. Men det er ikke en lett sang å synge, så jeg så utrolig fornøyd at jeg har funnet en jente som virkelig kan levere sakene. Så det gøy. Ann-Sofie Pettersen, som først slo igjennom I X-Faktor høsten 2010, gleder seg til å fremføre Alexanders sang på scenen I Florø. Det veldig, veldig gøy. Takk! Ja, jeg synes det kjempestas, rett og slett, for han kunne jo ha skrevet låter til egentlig hvem han vil. Og da det jo, jeg føler meg jo flink da, når man får bekreftelse ifra noen som har såpass peiling da, synes jeg, på det som jeg skal inn I nå. Så jeg synes det veldig morsomt å ha det støtteapparatet rundt meg da. Men selv om Rybak denne gangen ikke selv skal opptre, har han allikevel full kontroll og har stor respekt for MGP-sirkuset. Så jeg var med på produksjonen, så jeg veldig sånn... Jeg skal være perfeksjonist også på det her, fordi det jeg har veldig respekt for norske seerne, og man skal ikke stjele lørdagskvelden deres. Da det bare noen...